HamKam TV på Briskeby-turneringa. Startet i dag og holder det gående helt til fredag. Og her selvfølgelig noen av HamKams A-lagsspillere også. Fredrik og Emil. Emil, har du vært med på Briskeby eller på fotballturneringa her før? Ja, jeg har vært med alle år, ja. Når jeg var liten, så jeg husker jeg hadde noen minner herfra, så jeg klarte å stille opp med A-lagsspillere. Jeg husker jeg var stort, så det er viktig at vi kommer og stiller opp. Ja. Så det her, altså fotballskolen, du la grunnlag, eller? Ja, jeg kan vel si det. Jeg har fått mye bra opplevelser her, så det er viktig i hvert fall. Hvem hadde du som trenere den gang? Jeg hadde Jan Mikkalsen, husker jeg. Men det husker jeg ikke. Var store helten, det? Ja, det var stort, det. Mikkalsen var god. Ja, han var god. Fredrik, da? Har vært på mange fotballskoler på Briskeby? Ja, det har blitt 3-4 år, kanskje. Hvem hadde du som trener, da? Skal du pette Vågan Mona, tror jeg. Så det var stort. Det var stort. Det er bra. Og her har vi en som deltaker i år. Hva heter du for noe? Vetle. Vetle. Fortell, hvordan er det å være på fotballskole? Bra. Hvem det som dine fotballhelter, da? Gard. Gard, ja. Og hva heter du, da? Sondre. Sondre. Sondre og Vetle. Hva skal du gjøre for noen uker her, da? Vi skal være på fotballskolen. Mm. Har du vært på det før? Nei. Hvem er det beste laget? HamKam. Ja. EM, hvem tror du vinner EM? Spania. Fordi? Fordi de har ganske mange lag. Mm. Gode spillere. Ja. Tror du Torres blir matchvinner, eller? Kanskje. Dere får fortsette å trene, så får dere fortsette å trene disse talentene, for om noen år så er dette HamKam A-lagsgutter, vet du, Emil? Jeg får håpe det. Da får dere bare stå på.